Velkommen til Sør-Sudan, verdens yngste nasjon. Siden juni 2015 har jeg bodd her med min kone Nadia og våre to døtre Lia Ren og Anaba. Vi er utsendt av Norsk Studenters Misjonssamband og jobber for Mission Aviation Fellowship. Siden 1950 har Mission Aviation Fellowship levert flytjenester på kirker, misjons- og hjelpeorganisasjoner. Etter flere tiår med evakueringer, relokasjoner og operasjoner fra nabolandene Uganda og Kenya, har nå MAF hatt base i Juba sammenhengende siden 2006. MAF har nå 5 fly i landet og betjener rundt 170 misjons- og hjelpeorganisasjoner samt lokale kirker. Vi bor på MAF sin base i hovedstaden Juba, sammen med 7 andre familier. Her er barn i alle aldre, og våre to døtre trives veldig godt. Eldstedatteren vår går på Juba Christian Academy, en nyoppstartet skole for misjonærbarn. Skolen har nå 10 elever, men er forventet å utvide betydelig de neste årene, etter hvert som flere familier kommer ut. Nede ved Nilen ligger Nile Beach Hotel. Her leier Juba Riverview Community Church lokaler for gudstjeneste hver søndag. Det er et stort internasjonalt miljø i Juba, og vi er mange som møtes til bibelundervisning, lovsang og fellesskap hver søndag. Barna har søndagsskole under mangotrærne utenfor, noe som vi foreldrene har ansvar for og tar på tur. Ettersom landet er i borgerkrig, er det ganske begrenset hva vi kan gjøre på fritiden her i Juba. Men vi har et par kajaker som vi bruker flittig. I helgene drar vi ut og padler på Nilen, og livet langs Nilen står i sterk kontrast til det hektiske og intense bylivet. Og det er et herlig og fredelig avbrekk å flyte ned langs elvebredden. Man glemmer at man bor i et av verdens fattigste og mest ustabile land. Sør-Sudan har 190 kilometer med asfaltert vei. Utover dette er alle veier kun jord og sand og uframkommelig i regntiden. Landet er delt i 2 av elven Nilen, og det er kun 1 bro i hele landet som krysser denne. Ettersom landet har 8 måneder med regntid og utrygge veier ellers, er fly den eneste måten å nå ut til store deler av landet. Forrige uke leverte jeg 1 tonn med forsyninger til Jeech og Pagil nord i Jonglei State. Månedlig fly for Christian Mission Development, CMD, til disse og flere andre plasser. Vi fører inn mel, sukker, skoleutstyr, byggemateriell og alt annet de trenger i sine mange landsbyprosjekter. Biskop Thomas Tutt i den episkopale kirke leder CMD sitt arbeid i dette området. CMD is Christian Mission for Development. It's an indigenous NGO working in this area. We are the only active organization that are supporting the community. We have been operating here since 2005, and up to now CMD become a beacon of hope for the local community. And we continue to operate. We are also supporting local churches, the Anglican Church, the AIC, and the Presbyterian Church. We are here in this area. And we thank you to MAF for we are becoming a good MAF user. Also, MAF has been serving lives through CMB, which are operating in this area. We are now from here flying to inspect Gorowai to see how we can serve the community there through MAF plane. Thank you very much. I'm Bishop Thomas Tutt. I'm the area diocese bishop for this area also. Thank you. I Sør-Sudan er det flere folkegrupper som er helt eller delvis unådd med evangeliet. Flere av disse holder til i East Equatoria, en stat sørøst i landet.
En av disse folkegruppene er Larim-folket ved Boyafjellene. I september 2015 landet vi for første gang på den nye flystripen, og for noen dager siden var jeg tilbake for å fly ut en kontraktør i forbindelse med African Inland Mission sin utbygging av emisjonsstasjonen der. Stammen er ofte i konflikt med nabostammene. Og misjonæren på plassen, Charlie, fortalte meg at siden han kom dit for 8 måneder siden, har 10 mennesker fra landsbyen blitt drept i kvegtyveri fra nabostammen. Før jeg fortsatte videre mot Kapueta og Okeechobee, ba jeg han fortelle litt om arbeidet. Hi, I'm Charlie. I'm from the US and I'm working here in the Boya Hills among the Larim people. The work here is called a focus team. We're building houses for 4 families and 4 single adult men. They will live here in this valley for between 2 years and 30 months, preaching the gospel here. There's never been a sustained evangelical church in this valley. So we're making the houses now. We made the airstrip last year, and this work will continue for many years to come. And that's our process right now, building houses for the team to arrive in July. Oh, and is this an unreached people group? Yes, right here? It's an unreached people group. Wow. It's around, I've heard, around 30,000 people. So there's never been a sustained church in this place. So that's AIM's vision, is to reach this place with the gospel beginning in July. Behoven i Sør-Sudan er enorme. Mange unådd med evangeliet, og millioner lever i dyp fattigdom. MAF vet at det er mer enn nok å gjøre i flere tider fremover, og satser derfor stort på å få flere familier ut hit. I 2015 kjøpte MAF en stor tomt i Kodok utenfor Juba. Her skal det bygge 6 hus som skal romme 11 familieleiligheter og 1 singelleilighet. De første 3 husene er under utbygging og skal etter planen stå ferdig og klar til innflytting sommeren 2016. Mission Aviation Fellowship leverer en grunnleggende og vesentlig tjeneste, slik at kirker og organisasjoner kan nå ut med evangeliet og hjelp til de mest trengende her i Sør-Sudan. Vi er glade for at vi som NLM-utsendinger kan være en del av dette viktige og spennende arbeidet. Takk for at dere husker på oss i bønn, og ellers er med å støtte NLM og MAF sitt arbeid. Are you? Hey, you know what?